skjedd litt nå. Da skjer den jævlig støtt og leir. Ja, da ser jævlig ut uansett da. Den videoen der blir lagt rett på YouTube, det helt overbevist om. Altså, vi har gjort filmen, eller fisker har gjort litt mindre for å få plass på filmen. Jeg må bevege kameraet opp og ned da, for å få hele. Ja. Men nå det jo såpass vær her da, så det spørs om vi skal si at vi kan ta på det hele av den gode fisken, eller? Ja, flere. Dette må jo bli, dette må jo holde til flere dager i middag. Nå vet du om jeg har suget på fellet, så bare der ute og skjærlig. Hva tror du? Ja. Skal vi se. Her det nesten et båt. Det ikke mulig, altså. Det snart 17. mai. Har du sett snella mi, eller? Så du har laget is?